Hei, folkens! Hvordan går det med dere? I dag har jeg med meg Rebecca, og vi skal skjære ut litt gresskar. Jeg har ingen anelse om det, hvordan dette skal gå, for å være ærlig, for jeg ikke akkurat noen gresskar-ekspert. Pumpkin queen. Pumpkin spice latte queen, motherfucker, basic bitch, yeah. Men vi har holdt penner, og vi har mye stash, så vi kan egentlig bare begynne. Vi kan begynne med de her, da. Ja, det jo de vi på en måte må skjære ut først. Da må vi ha stort nok hull, så vi får ut ting. Ja. Du tar sånn fint, ja. Jeg tenkte jeg kunne ta sånne her, liksom. Jeg ser liksom at det lett å tegne på dem, men det sikkert dritvanskelig å skjære ut, da. Det sikkert bare med at vi bare tegner på dem i stedet for, og så sier vi, ferdig. That was that. Jeg tror ikke det her. Altså, hvis vi får på film at en av oss bare treffer låret vårt eller noe, da. Nei, fy faderen, ass. Det håper jeg ikke. Det har vært så flaut. Og jævlig vondt. Ja. Og sånn, det var alt for langt, søren. Ja. Oi! Oi, hallo. Det syns jo ikke det, men... Neida, det går så fint at det... Gud, jeg er så sikker på at jeg kommer til å skjære hånda eller et eller annet sånt i dag. Jeg tror jeg ikke burde litt. Men so far, so good, da. Ja. Spørsmålet er liksom bare når vi skal ta det lokket av, om det kommer til å gå av, eller om det sitter fast for seg, liksom. Jeg gjorde dette her en gang da jeg var liten. Ja, men det var det. Akkurat som en min far må gjøre sånn, tror jeg. Gud. Kommer det sikkert bli en meme at jeg stæver nå. Du har faktisk følt sånn strekene. Det har ikke jeg fått til. Har du det? Nei, jeg tar på utsiden. Liksom. Ja, jeg går litt på utsiden av strekene, så ikke det svarte fortsetter å være der, liksom. Det skal jo bli borte, liksom. Gud av meg. Jeg vet liksom ikke hvor... dypt ned, jeg må gå. Jeg føler at det bør være ganske dypt, men liksom... Yes. Moment of truth? Nei, jeg har ikke gått langt ned. Det er bare sitte fast, helt sitte fast, du. Ok, men det er tydeligvis en gresskar man kan spise, men jeg vet liksom ikke om jeg liker gresskar, for å høre det litt. For det liksom... Jeg vet ikke om det å spise rått, jeg har liksom aldri. Jeg vet ikke. Jeg tror ikke man skal spise rått. Nei. Jeg tror man kan lage gresskarsuppe. Ja. Jeg var på en restaurant for ikke så lenge siden hvor du kunne spise gresskarsuppe, men jeg bare, no thank you. Du kan lage gresskar cupcakes. Ja. Ja, veldig white girl cupcakes. When you're white is white. Men noe jeg ikke har tenkt på er at nå blir det der topplokket som man setter på en er veldig stygt. Ja, men jeg tror kanskje det å ta bort her går over, kanskje sånn. Nei, det vet jeg ikke. Det var litt kort tenkt, egentlig. Ja, det var ikke helt. Hei, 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 se her da. Oi, oi, oi. Nå kommer det opp. Hvordan fikk du det? Jeg bare, jeg vet ikke, jeg winged it. I wing, I wing, I wing. Ok, det lukta litt bedre enn jeg trodde. Jeg så her, det lukta litt. Vi må da, hvis du sier rått, for hun er dama. Hun hadde laget rått med sånn, det der er sånn. Men hun hadde jo syltet da. Ja, sant. På en eller annen måte. Jeg spiser ikke det her, så det ser jo helt sykt ut, jo. Vi har faktisk vært på sånn gård, skjønner dere? For å kjøpe de gresskarne her. Og da sa de sånn, ja, det er bare å spise, det er bare ikke de pyntegresskarne. Men altså, jeg vet ikke helt, ja. Nå er game on. Har du gått? Men jeg har gått rundt. Du, ja, jeg skjønner på den kingse brekke. Men gjør den, det koster 20 kroner, ikke jeg, liksom. Jeg tenkte meg at vi skal få øynene. Å, ja, sånn, ja, det er verre. Skal du se, jeg tenker litt på sånn. Sikkerhet på deg, da. Ta takken, ta takken. Æsj, det høres ut som en døy. Æsj, det lukter litt sånn. Det lukter litt funky. Det var sykt behagelig lyd. Ja, det var skikkelig deilig lyd, egentlig. Det kom mye smak, eller mye lukt, jeg sier det. Hvor er den sto? Nei. Ja, men det var da som en sverte, da. Men jeg skjønner ikke hvor den passer. Her, var det, tror jeg. Ja. Hei, hei. Skal du smake den? Jeg vet ikke om du skal tørre, ass. Da kan den bli dårlig magen. Det er det fra Fredrik. Smakte det? Var det godt? Ja. Ja, det var ganske godt. Sikkert får du si en kommentar, da. Rebecca, du vet det er livsfarlig å spise rått gresskar. Det er så typisk. Sprit av det gresskar. Men når man liksom på en måte tar man og setter på lokket når man har lys inni. Man gjør det. Man brenner ikke det opp i lokket da? Nei, det er derfor man ikke skal egentlig... Men lyset er jo bare, det skal bare være sånn der... Nå syns ikke jeg lenger. Men det skal jo bare være sånn lite sånn. Ja, men man må jo åpne fordi at man skal jo ha inn lyset. Ja. Det her var skikkelig IQ-test på meg. Jeg tror man skal ha på lokket, altså.
Jeg tror det, faktisk. Men jeg ser for meg at det smart å ha sånn der elektrisk lys inni her. Ja, det nok. Sånn der ikke fyrstikklys, liksom. Fordi da blåser du ikke ut, og så kan du ikke brenne opp, liksom. Det litt mer brann... Litt mindre brannfarlig. Ja. Men det blir veldig store øyer, da, hvis man skal ha hjertetøyer. Ja. Det blir veldig store. Ja, det ble det. Men hadde vi ikke en liten hjerte? Ja, men det var den som ikke fikk skarp. Ja, men det går jo an å gjøre med. Det jo bare å... Fordi, se, her har vi sånne hjerter. Jo. Her har vi hjerter, skjønner jeg. Det går jo an å bare tegne inn i hjertet, da. Ja. Og så skjære ut hjertet. Ja, det høres veldig enkelt. To hjerter. Det hørtes ut som det var enkelt. Men... Det hørtes lett ut, men det sikkert ikke lett, da. Det det som problemet. Ja, to hjerter, sånn. Og så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre med munnen. Hvordan lager man en gresskarmunn, liksom? Det var jo en veldig stor tur. Hæ? Det var en veldig stor tur. Ja, jeg vet det. Det var det jeg sa, at jeg la den alt for høyt opp. Men Jeg er ikke så nøye, si. Til og med når jeg lager med form, blir det støkk, liksom. Jeg klarer ikke å tegne hjerter på fem flatører. Har du sett noe så jævlig? Altså, jeg skjønner det. Det min store svakhet her i livet, at jeg klarer ikke å tegne hjerter. Ja da, se her da. Nå blir det hjerteøyne. Jeg tror du har gått på sånn kurs, eller du var så flink til å ta ut dette her. Okay. Nei, men jeg bare brukte den her skikkelig mye. Og så bare... Ok, da har vi i hvert fall øynene og nese. Det var skjeveste trekanten jeg satt inn i liv da, men det var fint. Hva gjør vi med munnen? Nei, det er det da. Når jeg har lagt munnen før, så har jeg sånn der, sånn, du er sånn, lang sånn. Mm. Og så med tenner. Men... Jeg må ha tenner, liksom. Ja. Jeg må smart. Jeg skal lage med store lepper. Den har tatt Russland, den også. Alle har Russland! Æsj. Hvor mange tenner har man? Har man liksom en tann over og en under, liksom? Det pleier å være litt større, da. Og så pleier det å være sånn at de går på en måte i hulrommet til hverandre, skjønner du? Ja. Ja, nå gjorde jeg en dritt da, med at jeg tok strek der. Ja, men du skal jo ta det ut, da. Nei, ikke den. Men det går vel sikkert an å ta neglekjerne eller noe på, eller ikke? Ja, vi prøver. Dette har kommet til et helvete å skjære ut. Ja. Gud av meg! Ok, sånn ser det ut så langt. Altså, det runde på hjertet kommer til å bli sykt vanskelig. Oh my god, det blir dritvanskelig. Æsj, jeg trodde ikke jeg skulle se så mye. Ikke noe problem. Vi har vaskehjelp som kommer uansett i morgen. Så. No stress. Chloe som spiser opp. Ja, og Gud. Ok, jeg begynner med noe enkelt, jeg tar nesa først, da. Og det er ikke så den komme, det ligger overalt her, liksom. Gjør det? Nå begynner det å bli nesa, altså. Nesa er kanskje det enkleste, ja. Jeg begynte med det letteste. Se, nå er det nesa! Da har vi gjort det letteste først. Kanskje jeg skal ta ut resten av det inni, ja. Jeg tror du skal gjøre det, for jeg tror kanskje at det er mye av det inni... Det begynner å lukte veldig godt. Ja, det lukter så godt. Åh, lukter det her, vet du. Dette funker med det. This feels so weird. Lekkert. Jeg føler at man bare grafser ned i noe nå, som bare ikke skal grafses ned. Det er dritekkelt. Egentlig så hadde vært sykt gøy lek å ha på sånn halloweenfest, og bare, hva tar du ned i liksom? Og så bare, æsj, for å kjenne litt dritekkelt ut. Ja, det kjennes litt sånn funny ut. Ok, skal jeg begynne å tegne litt da? Føler jeg er veldig med raskere enn deg. Ja, du er det. Men hvordan har det skjedd? At du var raskere enn deg? Ja. Nei, det er ganske sånn, men det er kanskje øynene blir litt stort i sånn her, ja. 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 Woop! Jævlig, sorry. Det er bare spratten. Jeg føler jeg ødelagt munnen på det gresskaret allerede. Nei, men... Aha. Nei, men du får jo bare... Ja, du får jo prøve å ta bort. De er tennene. Ja. Og vi får jo bare prøve å få det bort, men nei, jeg fjerner det her. Åh, så ja. Kan det være det går litt. Hei, se, nå begynner det å bli munnen her, folkens. Hva faen er det ikke dårlig, ass? Litt skjev munn. Jeg skal lage fløtende gresskar. Fløtende gresskar? Ja. Ok. Tok du hjertet, eller tok du stjerner? Tok jeg et hjerte, og så en sånn der... Wink. Nice! Du kan komme hjem til Johan med denne, bare være... Wink, wink! Hei, se her! Nå har jeg munn! Der ja! Nå er det munn her. Jeg bare finiser den litt. Jeg tegner også feil tenner, så da må vi... Han har blitt så stygg! Se! What? Hæ, må se. Det ble jo bra! Ja, det er jo bra! Ja!
Jeg liksom så sykt lite kunstnerisk av meg, at det helt flaut. Hei, hei, hei! Se her da! Det ble jo bra! Ja, fy faen, hva skjer da? Jeg ble aldri vært flink! Til sånt, liksom! Akkurat her så reerte du faktisk, jeg sa det. Ja, dette bare, sjekk det øyet, liksom. Altså, look at this. Ai, yes! Dette kunne jeg, ass. Jeg er så usikker på hva jeg skal gjøre med de tennene, ass. Jeg føler liksom ikke at... Skjærte du ikke tannene? Nei! Jeg tror jeg gjorde det. Nei. Åh, ikke jeg dumme, så vidt. Jeg skjærte til en munn! Så blir det bare sånn smil. Det ingen tenner. Nei, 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 Rebecca! Så det ingen tenner. Det blir bare en stor smil. Det blir tannløs. Men gå, kan det redde deg inn, liksom? Nei, jeg tror ikke. Du kan prøve å lage ansikt på andre siden, da. Nei, men... Det blir bra. Det blir bra. Det blir bra. Ikke har tenner. Så vi kan... Det tannløs. Ja. Ja, men det lettere, da. Det lettere å jobbe med. Det veldig mye lettere. Det veldig mye lettere å jobbe med det. Jeg trodde jeg skulle være så fint dette her, Jeg så for meg at du kom til å være dritflink, at du bare la det gresskaret mitt kom til å være dritdårlig, fordi du litt sånn kunstnerisk. Ja, men så bare... Du maler. Jeg maler. Ja. You're artsy, liksom. Jeg er ikke artsy. Fem flatt året. Se. Det ser jeg da bare. Men det der så litt så kult, da. Det ble dritkult, da. Det ble egentlig kult. Jeg lagde jo skjevt smil, for det skulle liksom det skulle fløke litt. Ja. Med den der fløkende, tannløs hallik. Ja. Har du begynt på øyet nå? Ja, det finnes nå. Hvordan går det? Åh! Shit, ass! Hvis det der hadde vært... Hvis det bor ikke hadde vært rett over veien min, så hadde jeg seriøst stavet meg selv. Nei, nå klarte jeg. Se her, jeg klarte å komme til. Wow! Men det går bra. Jeg tror det går en redde din. Men, dere, jeg tenkte jeg kunne lage en sånn hashtag. At hvis dere lager deres eget gresskar da, og så skjærer dere det, så kan dere bruke den hashtaggen. Også alle bildene som blir hashtagget med den hashtaggen, kommer jeg til å like. Men det noe nasty shit da, da vil jeg ikke like det. Men hvis dere tar for eksempel Stina-blogg, eller hashtag Stina-blogg gresskar, blir ikke det greit? Ja. Ja, hashtag Stina-blogg gresskar, så skal jeg like alle bildene som havner på det, som av gresskar. Nå det bare å skjære ut gresskarret deres. Se så fint mitt bilder blir! Jeg skikkelig proud. Det det første gang jeg har skjønt det sånt, liksom. Det hjerteøya ble faktisk ikke helt ille. Nei, jeg klarte hjerteøya, men det ble faktisk ikke så ille med den munnen heller, egentlig. Men det var ikke det? Nei. Nei, for man må liksom ikke ha tenner. Det her ser ut som... Det ikke noe mest heller å ha tenner. Må jeg gå og se om jeg finner noen nærlakfjerner, og se om jeg klarer å fikse det her, eller om jeg er kjørt. Ok, da håper jeg ikke hele gresskaret bare dreper seg selv, for jeg putter sminke eller nærlakfjerner på det, men... Funker det? Yes! Du gjorde det, ja! Yes! I told you so. Det var faen meg lifehack, da. Bare hyggelig. Lifehack presented by Rebecca, yeah! Yeah! Så sykt det funket da. Herregud, det var liksom bare å gnide vekk kjempelett, liksom. Se her da. Nå gjelder. Jeg må ta det oppe her også. Men da trenger man faktisk ikke å skjære vekk det svarte da. Da er det bare å fjerne det. Ja, faktisk. Jeg lurer på om det er på en måte, om det kommer til å bli en normal ting i Norge, eller om det bare er sånn amerikansk, å skjære ut gresskar. Jeg føler det er skikkelig amerikansk, men ikke så veldig norsk. Se her da. What? Det ble skikkelig fin! Ja, det ble det. Damn! Det bare... wink, wink, liksom. Okay, så har vi sånne elektriske lys under her. Se for meg, det det smarteste å bruke inn i sånn, altså. Men igjen, hvis det sånn der elektrisk... Oi. Så blir det sikkert litt sånn der gresskarlukt, da. Det sikkert litt ting. Nei, Gud. Synes det var... Nå gresskarene ferdig, og vi har puttet lys inn i dem. Så nå skal jeg bare gå og skru av lyset, og så kan dere se hvordan de blir. Ok, dere klare? What? Oh, this is... Du ser, de blir veldig mørke, da. Jeg tror jeg skal ta lyset litt lysere. Se på de! Wow, de blir faktisk sykt fine. Herregud, vi er flinke, altså. Dette burde vi gjøre på profesjonell plan. Ikke at vi hadde tatt så mye penger, for vi brukte 100 år, men... Ja. Men det ble fint, da! Det ble herregud. Fremme, da. Sykt kult! Det er perfekt å ha på høsten. Det er sykt å gjøre det med noen, da. Ja. I stedet for å bare måtte... Uhuh. Det trenger liksom å koste så mye, eller? Nei. Hvis du kjøper på sånn bonde går, så koster det jo ingenting. Ja, jeg tror vi betalte, jeg tror det var 9 kroner per kilo nå. Det er sykt mye billigere for eksempel, og forresten å kjøpe det på bondegårder enn på, ja, eller butikker eller whatever. Fordi at
Der det så mange melder. Ja. Men det vi kjøpte var sykt. Men jeg håper dere synes det var gøy å se på at vi pyntet gresskar. Om dere pynter et gresskar selv, så husk å legge det ut på Instagram med hashtaggen StinaBloggGresskar. Og så kommer jeg til å lage alle bildene som blir lagt ut på det. Husk å abonner på kanalen min, så ses vi snart igjen. Ha det bra! Ha det!